Velkommen til Økonominyhetene tirsdag 19. februar. Vi får besøk av Nordea som presenterer sine nye rentepapirer. Det blir også teknisk analyser i dag, og vi får tips til gründerbedriftene av Ellen Holm i DNB. Men aller først så skal vi til Oslo Børs. Og her har resultatene har fortsatt i dag. Ja, men det har ikke skjedd så veldig mye. Altså, Oslo Børs er jo opp nesten 1%, og det ser ut som Oslo Børs går i sånne ganske bra takt med de europeiske børsene, uten at det er store ting som man kan forstå ligger bak, altså nye makrotall eller nye hendelser, eller det ligger ikke så mye bak, men det ser ut som Oslo Børs, og børsene skulle til hverandre og investorene overalt, er litt sånn usikre, og så, men i dag er det opp, ikke litt, ja, nesten 1%. Og det som er litt påfallende akkurat i dag, som det ikke er noen forklaring på, det er at de fleste aksjene av de mest omsatte, det er opp rundt 1% i dag, uten at dag, altså oljeprisen ligger fast høyt, men ikke, har ikke gått høyere. Men likevel så ser det som en sånn jevn drag i alt som har med olje og oljeservice å gjøre i dag. Den eneste som faktisk ligger lavt fortsatt, ikke har noe særlig oppgang, det er Statoil, men de andre er liksom 1,25%, 1,5%, og der ligger det. Og vinneren i dag er jo Bergesen Offshore, som er opp 11-12%, kommer gode tall. Så det er en forklaring på det. Så det er da tallfremleggelse, og da markedet reagerer bra når hvis tallene er i overkant av det man kunne forvente, og ikke tallene er diskontert på forhånd. Så Bergesen er en vinneren, kan jeg i hvert fall si i dag. Og da TGS Nopec er også en av vinneren, med oppgang bare på 3%. Og der ligger vel aksjen seg nå, det husker jeg ikke helt, men den ligger omtrent på all time high. Jeg har fått godt mye, men det har kommet nye analyser, så mange anbefaler den, også da innen oljeservice-sektoren. Det er også et av de selskapene som man normalt ikke snakker så mye om, men som det er da blant vinneren i dag. Og så har vi taperen, Gyldendal Forlag, som jeg kan ganske godt, er ned 25% i dag. Det er ganske rått, hva? Gyldendal Forlag er ned 25%. Er det han med en eller to aksjer? Eller? En aksje. 184 kroner. Ja. Så det er nesten rart, synes jeg, at man får lov å notere da en aksje, ikke da som i gamle dager. Man måtte ha en pakke på 100 aksjer eller hva det var. Så det er noen som leker seg med Gyldendal, og så får de da omsatt en aksje for 184 kroner. Da ser det ut som da Gyldendal ramler sammen, og er ned 25%, men sånn er det ikke. Nei. Det kan ikke være mange aksjer gjorde dette her noe lenger? Nei da, altså, nei, etter at jeg solgte min tredjedel til Must. Og de har jo bare håvet inn mer og mer. Så han solgt og akkumulert. En aksje nå, en aksje ja. Men Geir Mork, altså konsernsjefen i Irland, har faktisk en aksjepost enda, tror jeg, han ikke solgt. Han solgte ikke da det kom tilbud på aksjene, hvor man kunne komme ut. Så han sitter på en måte innelåst i Gyldendal, og han vet hva han gjør. han har kanskje en avtale, hva vet jeg, men å sitte innelåst med Must i Gyldendal, og Must har da over 90% eller sånn, det ville ikke jeg gjort i hvert fall. Så jeg solgte ut, og nå er det helt tilfeldig omsetning, som du sier, og en aksje da, og en aksje da, og da forleden var det ganske kraftig oppgang, og i dag er det en nedgang på 25% på én aksje. Aksjen burde bare være strøket. Ja, jeg mener også det. Ja. Men poenget er at det er litt sånn skummelt hvis du stryker den aksjen som har ganske store verdier bak hver aksje. Man kan faktisk risikere da at verdsettelseskursen blir høyere enn det man nå får på børsen. Så hvis du før jul kjører da Gyldendal-aksjen ned, så får Must da lav formuesskatt, og hvis noen kjører aksjen opp, kan prøve på det neste år, så får han høyere formuesskatt. Vi kan da kjøpe en aksje eller to aksjer til 50% eller 75% opp, så driver man da Gyldendal-kursen opp, og så får han mye høyere formuesskatt. Kanskje det er den eneste grunnen til at aksjen skal være børsendert? Ja, jeg vil ikke utelukke det. Hvis man går litt historie tilbake, så var det stadig vekk før jul, så var det stadig da Ulriksen og Must som oppdaget til sin store overraskelse at kursen gikk ned før jul, og så fikk de lav formuesskatt, og så gikk den opp igjen. Men en aksje betyr ingenting, men det er litt morsomt da, at man kan faktisk påvirke kursene på Oslo Børs på en aksje til 184 kroner. Ja, Go Norsen hadde vært omsatt litt mer i. De steg bra før i dag, men nå er de opp kun 1%. Ja. Herman Billung gjentar det at dette er bunnen. Billung har sagt i flere år, også som gjest hos oss, mange ganger at bunnen er nådd. Han har fått sagt det i to år, så han har bommet ganske lenge. Og han har sagt at, og jeg skjønner ikke noe at den aksjen går, fordi at det er ingenting i de internasjonale konjunkturene, ikke i Europa, kanskje litt i Kina, India, at det finnes store markeder hvor man kommer til å trenge da store tørrlandsskip. Men han har sagt det at han gleder seg over at aksjekursen faller, og at det går dårligere shipping, særlig innen tørrland, slik at han kan kjøpe skip billig. Altså det tror jeg ikke noe på. Det er en sånn fundamental ubalanse i markedene for tørrlandsskip, med kontraheringer, skip som ikke er levert, som kanskje blir levert og så videre, skip som holder tilbake ved verften og så videre. At det tror han tuller fælt når han snakker om at nå er det liksom bunnen, og nå er markedet, nå har det bare å kjøpe det tror jeg ikke noe på. Men det er jo strengt tatt en stund siden bunnen var nådd, da har ikke noe opp over 50% i år. Ja, men fra et utrolig lavt nivå da, ja. Og han har fått kanslert 5 av de kontraherte skipene.
og flere og flere analytikere. Men sa han det nå? De har kontrollert, hvis han har kanselert 5 skip, så er ikke det gratis. Det koster alltid masse penger. Det er ingenting gratis ved verft. Altså, hvis du ringer opp og sier at jeg trenger ikke den båten allikevel, så sier de det er fint, men da må du betale 50 millioner kroner eller 250 millioner kroner. Så er det ikke Jon Fredriksen? Nei. Alle sammen betaler kanseleringsgebyr, det er helt sikkert. Jo, men det har lagt i kortene hans at han har villet kvitte seg med de nye bestillingene sine, pluss at flere og flere analytikere begynner å ta opp tørrlast. Ja, altså shipping er vanskelig, jeg tror ikke noe på det. Jeg tror ikke på tank, jeg tror ikke på tørrlast, jeg tror ikke på containerfart, og det er mye annet jeg ikke tror på. Jeg tror bare på industriell shipping og, ja. Oljeservice kanskje fremdeles? Ja, oljeservice kan du godt si, men det også. Men Siri fikk en liten nedgradering i dag, eller i hvert fall det er noen analytikere som er ikke like positive lenger. Nei, det er mange som sier at det er en topp der på 210-220 kroner eller sånn da. Men det er oljeservice, det er liksom det jeg tenker på shipping da. I gamle dager ville da Siri vært et shippingselskap, i dag er det på en måte et oljeserviceselskap, oljeselskap. Men altså, jeg har ikke svaret på tørrlast det, Helene, men at vi begynner å ta sjansen på det at tørrlastmarkedet skal komme og at verden blir annerledes, det tror ikke jeg noe på. Nei, du holder deg til turistskip. Hva? Du holder deg til turistskip. Jeg holder meg til turistnæringen for